guys. Har fordelen, og så kommer Spangen og lurer han. Spangen går på inner av Mads Andersen og lurer vel han for han til å gå ut. Og det tar Spangen som i teten der da, foran Mads Andersen. Og så det tøft som fy bak der. Prøver tre stykker i bredden der. Ja, det går ikke med Spangen. Han kjører på hånd her. Presser Andersen, det sånn som Andersen har lyst til å komme litt tilbake. Det vingen mot andre svingen, men valgte der å bare vente. Bak Jervan i åpning. Ja, og så det Håkonsen og Lillemann i bakkant der. Der det fighting i forhold. Oi, der ja. Håkonsen er foran. Ja. Håkonsen er foran der, ja. Men Lillemann gir ikke noe gratis, og så blir Lillemann litt lurt av Håkonsen. Ikke noe alternativet da. Men du ser ut som kanskje Håkonsen har fått noe skader. Det kommer røyke fra bilen her. Er dette bare kosmetisk mot Erika? Eller det noe mer som er bakkant? Bak Jervan. Han har kjørt fort under den første hitet, det ikke noe tvil om. Nei, Jervan har vist et godt tempo, så Spangen må kjøre nå. Har ikke tid til å gjøre noe feil, men akkurat det gjør han også. Også går Andersen inn. Dette kun for å holde av bakre del av feltet. Lindan da, som kommer ut. Ja, kommer ut bak Andersen. Hva det noe lukt der? Spangen, du kan gjøre intet mindre enn samme eller bedre nå. Det så tett. Ja, går inn der. Nei, og så Spangen kanskje litt for tilbakeholden. Mads Andersen er ikke langt bak der nå. Nei, jeg synes Spangen kanskje var litt tilbakeholden i alternativet. Det var ikke like mye fint som det var på Jervan, så det tror jeg skal være på Jervan sin del. Sånn snart, ja. Mads Andersen kjører til 3.82.32.92. Dennis Etting Jonsen kjører inn til en fjerde tid på 2.35.86. Og Håkonsen kjører inn til en sjette tid på 2.38.26. Eller 25. Så hadde vi med også Lindland i det hittet, sjuende tid 2.38.64.